Yes. Rasmus, can you connect to the game so that I can start the game? Det er ikke meg vi venter på. Rasmus er disconnected da. Ja, jo, men det, jeg kan ikke gjøre noe, ikke en vits om oss på meg. Og så tillegg Petter, nå Petter. Ja, men jeg fikk ikke unpause før Rasmus okay. kom inn igjen. Ok, så det som ble sagt sist, it was a missed opportunity, så svarer vi det. Ja, missed opportunity med å ta livet av, vet ikke. I'd like to jo. Hear it from Marnie. Didn't you ask for the morning? I didn't ask you, asshole. Fucking Marnie. Han er det andre filmen, er det øynene? Nei, det, jeg tror det er hudama. I think I'd like to hear from Detective Marnie. Åja. If you don't mind. Ja, det var det. Ja, Becky Marnie. Kevin Hart was a social worker at Las Palmas Orphanage. We didn't know Finn had her. Right. We got a HIV park. Oh, no flashback. Mm-hmm. You can tell for the grot. I was closest to the scene, so I went solo. Proceed. That night, everyone was on pins and needles because the trapper was raising Cain. Er det et uttrykk for raising Cain? Hello, or something like that? I think. Prior to Finn... Oh, ja. Raising Cain, altså Cain og Abel. Cain drepte jo Abel i bilen, da. Så det kan jo kanskje noe med det å gjøre, vet jeg. Jeg tror det er et uttrykk, han har klart. Ja, ja, det er sikkert et uttrykk, men jeg bare prøver å skjønne hva det betyr, og Cain drept Abel. Håper vi gjør mer til en fin bevis, for det har vi ikke gjort mer enn en gang. Åja, yeah. Oh, du kan spille flashbacket, det er jo litt interessant, da. Du bare daze rett inn, eller? Jeg kan hende at vi går glipp til noe. Yeah. Ja, jeg har lyst til search area, da, bare for å få noe ting. Så vi handler jo inn etter hvert. Ja, ja vi går jo ja, inn, inn, da. Det, jeg regner med vi gjør det. Det var litt stupid, vi bare finner noe mistenkelig som fær igjen. Ja, og jeg fant en sykkel, jeg turer. This empty bottle, is this a clue? Ja. Men jeg håper, sånn jeg håper vi skal gjøre det nå, for det gjorde vi bare den ene gangen. Ja. Eller sånn som i L.A. Noir, man bare plukker opp noe, og bare, nope. No. Maybe if, no. No. This is 609, on the CFB IP. Open exit on the highway. Beep. No gonna make an entry. Little beep. No burp. On the scene of the... 609 acknowledged, caution advised. Det var jo tilkalt forsøkningen. Ja, det tror jeg er lurt. Tror jeg også. På film så er det det som pleier å redde dem, hvis de tilkaller forventninger, skulle du? Forsterkninger. Og her er sikkert klu... Det var fint inn, egentlig. Her leter vi sikkert et klu. Ja! Skal vi se, hvor er... Hvordan får jeg... Hallo? Hvor er... Der, nå kommer vi opp, skal vi se. Der er han. Hvor er det? Hvem er jeg stilt der, ja? Hvor er... What the hell? Hva fant vi han? Jeg vet ikke, jeg vet ikke. Jeg fant bomb equipment making... Jeg brukte over halvparten av tida på dere der til å... ...finne ut hvor jeg var. Ja. Where I got there? Seriøst, touchscreen på telefonen min er helt fucka. Ja. Oi. Alright. Fun times. Jeg tror det er. Det er 2 som har klisjert til skoen, ja. Mystisk. Oh, beeping. Bombe. Ikke åpen. Å oh, nei, det gikk bra det, ja. Det var bare flaks det, tror jeg, når du hører beeping, og så bare åpne døra. Mm. Backup is on the way, men... Men hun, politivandene, kan jo ikke dø. Nei, hun kan ikke, nei. Det var funnig. Ja, sånn... And that was the day I died. Also, oh shit, I'm dead. I have to go. Ja, så er det spøke, altså. Det er det jeg tenker, det er en bombe her, liksom. Hvordan utdater situasjonen her seg? Ja, hallo, da. Åja, ok. Hvorfor? Vi hjelper, sånn hun kan ikke gjøre, sånn, hvis hun ja, dør, så blir det interessant. Ja, det er det jeg har tenkt. Hun kan jo faktisk ikke dø, så hun må jo klare å redde deg på en måte. Eller bare... Åh, hæ? Åh, ja, ok. Eller... Klarer du det her på... Ja, hun må klare det, du. 9 sekund, 8, 7... Hun står alt for nærmene, så hun må klare det. Kan
klatret mye til igjen, nei. Det var... Shit. Det var ikke mye til, nei. Hvor douchebag har ikke vi vært til å være og fly? Bare sånn, sorry. See you. Ja. Vi vet jo at hun overlever, liksom. Ja. Ja, hvis det ikke hadde vært for det, så tror jeg kanskje jeg hadde trykket på fly, liksom. Men siden det et flashback, så vet vi at hun lever uansett. Men, hva er det sånn? Ja, hun ble påkjørt og drept. Rett etterpå. Åh! Bare sånn, fuck you, player. Åja, altså, hun dør uansett hva vi gjør, ja. You were breaking. Ikke save from the drone, let the fins arrest. Vent, hva er det nå? He split so quick he left his gear behind. Ok. Han som begynte pointa fast da. Eller bomba. Begynte fast bomba, det da. Er det igjen? Skal vi... Ja. Har ikke noe sterke følelser I en retning vi over den nå. I was just doing my job. And how did you link Finn to the scene? I discovered that Mr. Finn had left a hair at the scene. We ran the DNA through our criminal database, and he came up as the match. Finn had been in and out of the station so many times he practically had a door with his name on it. When we got the tip that he'd been spotted at a squat, he just happened to be driving by. Shit just seems to fall on your lap, detective. At least I caught him, dick. There's got a temper. Watch out. Mama bears. Kan vi ta så skjøtte ned han der surpumpen litt, eller? Men han liksom, han heter jo ikke Dick engang, han heter Jack, så vi bare jakker mot han. Kan han være en detektiv? Han, ja, det er det jeg har tenkt. Hvis han er detektiv, så kan det jo stemme. I'm sorry, detective, but your attitude is not helping. I'm sorry. Last I checked, this was my case. Ja, han kjenner spørre at du er med Dick tilbake. Who the fuck are you to question my competency? I'm a district attorney. Are you finished? Wow. The trapper case shook everyone up. I think we've poured enough salt in all our own wounds for one night. Sergeant. I think that about covers it. Anything else we can help you with? Polite, you can say stop. I want to know more. Yeah. Sure. Fuck you again, but I read the story. Oh, not from his death. Were there samples taken when he was placed in the orphanage? Yes, most likely. Would it be possible? Han bryr seg ikke I det hele tatt. Han har så lyst til å være andre plassen her. Han dem! You're wasting the time. Tror du at han Jeg bare sa han. Men hvis det det, så genius. We let that psycho die on the table. Calvary, stop. Stop. Let's look into it. Let's know if you find anything. Thank you. Suspicious. Mustisk. Han jo lege da, altså. Hvem vet? Skal aldri stå på legerne. Nei. It's time to choose. Who do you think has the hidden agenda? Jævligt. Har ikke peiling. Dette var ikke mye å gå på, altså. Det nærmeste som kan... Vi har valgt så mye story options her nå, at det er vanskelig å si. Rasmus? Ja, ja. Ja, vel. Spennende. Alright. Det sånn dumt at Hidden Agendaen aldri noe faktisk litt sinister. Nei, det bare gjør en ting. Det betyr liksom ikke noe. Gjør en ting og få peng, liksom. Eller bare for å få peng. Hey Graves. Yeah, I just wanted to say that Calvary is a dick. Yeah. Don't worry about it. You were really helpful. Will the Hidden Agenda succeed? Choose wisely. Wow. Okay. Så hidden agenda å være fuck you, eller hidden agenda å være hei, skal vi bli besties? Ja, det ikke. Hidden agenda er vel sikkert goodbye? Det trenger ikke å være. Nei, det trenger ikke å være det. Nei, det kan gjøre hva som helst, det som problemet. Elle, melle, de forteller, venstre. Du skal prøve å ha litt mer ut av det. Hey, what are you doing tonight? What? I've got a huge stack of files at my apartment. Not gonna be able to get through it on my own. Okay, sure. I can help you with that. Perfect. Oh. Tonight. Ja, det tenkte jeg da.
Hadde du glemt det meg der? Nei, jeg misforstod, for jeg trodde at det var det første da. Og han er som gjetter riktig. For jeg skulle få deg til å ikke gå inn i et hus, og jeg trodde de var den... Den flashbacken de mente, men ok, whatever. Nei, hva var Gwenda din sa det? Og ikke få Becket til å gå inn i et hus. Hva er jeg? Så han trodde den klarte når... Når han fikk oss til å lete etter bevis utenfor til døren først. Ja, jeg gjorde det, så... Nei, vi bare spiller. Ja, ok, yeah, sure. Whatever. Ja. Jeg tenkte bare å se om jeg kunne lære av dine feil til potensiell. Nei, men vi kan da, nå. Greia er at... Hidden agendaen er alltid det siste spørsmålet i casen. Ja, ja, da, ok. Jeg fant en på hver av hans crime scenes. Noen kind of messed up calling card. Jeg hadde ingen idé. Du managed to keep it out of the press. Target number one. Men den scenen her ville sikkert ikke dukke opp hvis vi ikke hadde... Nei, kanskje hun gått over alene da. Ja, det er sikkert. Så det var liksom ikke å dybde det til Hidden Agendaen til Vegard, deg. Nei. Det burde vært noe mer, liksom. Ja. Men de er nødt til å gjøre det sånn, sånn at det på en måte skal bli en runde hver gang som et gameshow, liksom. Mm. Ja. Ja, ja, wet noodle, sier jeg bare. Ja. If you know what I mean by... Ja. My wet noodle. The Trapper Killer. This case is just the gift that keeps... Han heter jo bare Trapper Killer, fordi at han legger igjen musefjellene når han har vært og drept. Okay. Ja, det er. Ready for a new hidden agenda? Really? Nei, det er fordi at... Han fant jo en musefjell i første biten. Jo, men det er også at de har en fange bli drept. Ja, trapped da. Sure, I guess. Prosit. Prosit. Si det til deg selv, da. Hva var siste? Nei, da. Jeg skulle egentlig si unnskyld. Excuse me. Åh, da blir det veldig. Hva du sa da? Går det greit med deg? Nei, det er ikke noe vits å være pissy about it, så... Nei, probably ikke. Nei, det er jo ikke. I'm sorry, It's just... Jeg har lyst til å få dem til å bli gode venner. Staring at the files again... For reasons. For research. for research purposes. No, no purpose, guys. Just research. I promise. Yeah, you're right. Second target. Here you go. Oh, this is the one that would beat the kids till you couldn't recognize them. Orderly at Los Angeles. A couple years before the orphanage, narcotics had a file on him a mile wide. Slippery son of a bitch. The trapper left his body in a pitch black room, rigged the light fixture with C4. The cop who showed up flipped the light switch and let there be light. Boom. He's definitely operating here. Rasmus, har du hatt hidden agenda nå? Nei, du har ikke det. Nei, Rasmus nå. Jeg tenker ikke å være det da. Nei, det er ikke. We are at the pack. Jeg bare kom på at Ode det hadde, og du hadde Vegard, så bare... Og du har det. Ja, ja, ja. Men jeg bare kom ikke om Rasmus og sånt. Ja, så er det om det er liksom... Om det blar gjennom oss, eller om det er random Vegard. Nei, det er fast rekkefølgen, du. Først er det meg, så er det Odin, så er det Vegard, og så er det meg igjen. Ja, det har vært artig. Aldri Rasmus. Det er aldri. Det var min presang. Så, alle tre av dem, og du... Det har vært artig hvis Rasmus sa ja fordi at han fikk en no. Men altså, jeg er ikke avsluttet den her, liksom. Passa på oss, var det sånn at det ikke er bekreftet eller avkreftet noe. Hvordan vet du de andre første responders? Nå nok til å vite at jeg ikke likte dem mye. Jeg kom ut av der så snart som mulig. Hva om de første viktene i hver incident var bare en smokescreen, og den reelle target var den tredje precinct? Hmm. Oh. There's a hidden agenda out there somewhere. Ser du det? Tutorial. Hvorfor er du hjem? Vi har skjønt det nå. Tror vi i hvert fall. Vent. Real time. You're saying that you served it? Det er interesting. Nei, der. Jeg får liksom aldri helt... Jeg vet ikke hva valget om leder til, og jeg vet ikke hvor den kom fra.
Den kommer liksom litt ut av det blå fra deg. Ja. Interesting. Yeah? These three cops, they weren't exactly best of the boys in blue. How so? Third precinct had problems of chemical variety. Mm. Ah! Yeah, and then some. I'm surprised this never came up in the investigation. I'm not. Anyways, you might have something. Mm. What's up with you and Calvary? No, there's a guy who's got it coming. You couldn't even cut that tension with a chainsaw. Hmm. It's time to choose. Oh, already. Who do you think has the hidden agenda? Hmm. Jesus. Elsker den der kort slide-lyden der. Det var... Det høres mer ut som en litt sånn slafs enn et kort. Ja vel. Dere har loppet et valg til først. Nei faen. Nei. Vi er ikke som velger da. It's crunch time. Okay. The hidden agenda hangs on this. Det gikk fort i forhold til det siste. What's up with you and Cavalry? He says some misplaced evidence. The signs. He got a stick up his ass. Hva er forskjellen på angry og resentful? Resentful er mindre sint, jeg vet ikke. Ja, det er bare sånn, du liker ikke den, mens angry er... Sint, direkte ordentlig sint. Men altså, den setningen underfølger blir motsatt enn det over sier, da. Ja. Ja, men... He says some misplaced evidence, nee. Det er måten hun kanskje kommer til å si det på. Ja, han bare sånn, ja, vi skal resten ikke, hvis jeg er, what you gonna do, liksom. Hmm. Ok. Ingen tar førstvåget. Jo. Det kan jeg gjøre. Ups. Ja. Da ble det den da. Ups, my ass. Hender at denne er en mulighet. Ja, men du bruker dem jo på en måte. Jo, men det får du nye hele tiden. Nei, gjør du det? Ja. Finn dem bare når du finner bevis. Okay, he's had some time to get over that. Yeah, you'd think. Gjerne da? Hæ? Gjerne? Ja, hvis du finner bevis, så fikk du et sånt, tror jeg da. Ok, shit. Ok. Det går tomt for det etter hvert, ja. Da så. Det er så jeg har brukt det hele tiden. Ja, ok, ja, det makes sense. Hæ? Det var du. Petter. Ja, jeg vet jo det da, men hun... Haha, boy. I'm clean about Calvary. Vi gjorde jo det. What did we resentful da? Jeg tok på... Jo, da hadde jeg tok. Jeg ville ha tippet at Angry ville ha få ut mer info, sånn sett. I stedet for bare... Nei. Ja, da. Mm. Men da kan jeg skjønne hvordan du misforstod den da. Jo, men det var ikke jeg som mente på valg da. Nei, nei. Altså, jeg følte at Vegard valgte feil, men så begynte jeg å snakke masse om, men så følte jeg sånn, ja vel, kanskje jeg vant Lella, tenkte jeg. Mm. Og så bare, nei. Når er det her? Er det noe? Nei, så jeg, altså, jeg føler det at jeg går for storyene, jeg bryr meg ikke om hidden agenda noe mer, så jeg kommer til å velge det som jeg forstår i, uansett. Jo, men da burde du jo valgte Angry. Ja, men jeg lærte om min feil nå. Ja, sånn, ja. Kunne ikke gjort det før, så du fikk min agenda gjennom da. Lærte dine feil før du gikk, hva gikk feilen, Kiss? Det er min om hytta i Condemn 2. Ja. Det som er så rart med Condemn 2 er at det er egentlig et jævla rota spill som ikke er en drit av, bortsett fra at hyttelevelen er amazing. Det er noe tråd han kommer snart. Trip. Here we go. So we're finally here. Looking for dead bodies under that pillow. There is no head there. Heads up. Oi. Oh shit. Wilhelm screamer. Oh no. An explosion. Ah.
veldig uforsiktig i purken da. Hvis det en sånn morder som bare har forurent og fjaset dritleng og sprengt drit. Ja. Spesifikt plasser der politiet for å lete. Ja. Hva er det? Men det her er vel den som de snakket om tidligere, ikke? Nei, han, altså du... Nei, det her er i nåtid, ja. For det sto 36 timer ja, før drapen og sånt. There's no way. For de snakket tidligere også om at det var en bryter som ble skrudd på. Og når det da skjedde noe så... Men. Det var bare det jeg kom på. Men da viser det seg at han... Episoden ferdig. Ja. Ja. Da er det jo sikkert den andre trapperen som ute der da. Jeg gjør en ordentlig som han snakker om hele tiden. Fordi han gjør det tidligere. Han hadde gjort det tidligere. Ja. Han gjør det igjen. Så. Ellers så er det en imposter som prøver å lage litt kvalm. Imposter, bro! Great game. Men hvem vet? Følg med i morgen. Du er så flink med cliffhanger til begge.